skape kunst på ulike måter. Å være kreativ og lage noe fint i denne verden er som å plante et frø. Som en kunstner trenger du ikke å vite hvilke frø du har sådd med en gang, men etter hvert kan den vokse til en felles idé. Kunst kan være skulptur og maleri, så klart. Men kunst kan også være så mer enn det. Hva betyr dette å være en klovne? Klovne rundt. Vi gjør ofte morsomme små ting når vi alene eller med venner. Men kan dette gjøre noe dumt være kunst? Selvfølgelig ja! Kunst og klovne går langt tilbake i tid. Kunstnerne har arbeidet med å tenke på klovene århundrer. Har du noen bra eksemplarer av noen fint maleri som kan vise deg det? Klovene kan være morsomt, dumt, søtt eller skummelt. Kunstnere som har jobbet med klovene eller levende skulptur inkluderer Cindy Sherman, som har laget et serie av seg selv som en klovne, og Gilbert og George, som opptretter som sang- og danseskulptur. Hugo Rodione tenker mest på de starke fargene og ekspressiviteten i klovenes smykke. Og mitt favoritt, Arlie Bowery, som bruker klovene utseende til å skape en spesial og cool abstraksjon av menneskekroppen i kostymene som han har laget. I dag får vi et digitalt besøk fra en kunstner og performancekunstner og ekte klovene som tar klovene energi inn til alt hun gjør det. Hele vei fra New York City kommer til oss inn i datamaskinen. La oss gi en stor velkommen til Abigail Loy! Vi må huske at hun snakker en rart, unik klovene språk med pappaen hans som artmodell. Ingen kan forstå hva hun sier, så da må vi bare gjette oss frem til hva hun mener og følge med, mens jeg skal bruke fallen i bakken med gammel lippestift, noen gammel eyeshadow som du kan kjøpe i normal store, og noen ansiktsmaling som jeg fant under vasken, og jeg skal bruke min smykke første. Ok, skal vi se! Bestemt for den siste fulgte pusse for det bare ikke noe energi. Want to find this evident? Okay. And so I think I put this very good. Alright, what's your word of manotina? Babu this a bit more to teach. Bena. I still know that she. Since I put here, good luck. Just not bad. Want to be a model? Oi! Sapla puse! Jeg må bruke ansiktemaling først. Ok. Her er den svampe. Ikke noe på en hand. Vel, da har du det. Skal du plåre selv?
Kanskje du får lage din egen klovne utseende? Og du kan kanskje også smike foreldrene din. Hvis du gjør det, kan du sende oss et bilde til kunstaventyr.com. Eller du kan bare gjøre det og si ingenting. Ok, takk for at du ble med. Ha det!